Martin Karlsson, endelig tilbake fra skade og klart å bidra mot Stord? Ja. Ja. Hva tror du om kampen? Jeg tror ikke at det blir på det sättet som det blev hemma här när vi vann med nästan 20 mål. Det är en extrem match. Stord har ett bra lag. Jag vet från förra året när vi var där att det var tufft. Det var riktigt tufft. Det är väl på något sätt det vi väntar oss även i måndag. Hur har skuldrarna följtes på de sista veckorna nu för kampen? Nej, den är 100% nu, annars hade jag inte varit med och spelat. Så att det är bra. Gläder du dig till kampen? Extremt mycket, ja. Erik Toft, kamp mot Stord i morgen, men du fortsatt skadet. Hva problemet? Det det høyre kne som problemet. Det en løs bruskbit som skaper litt problemer. Hvor lenge er du ut? Nei, det vanskelig å si, men det blir noen uker nå å hvile helt, og så det litt opptrening etterhvert. Så etter ferien håper jeg å kunne bidra. Hvordan blir det å sitte hjemme i Elverum og se på gutta i bortekampen mot Stord? Nei, det blir litt spesielt det. Jeg har et ønske om å være med selvfølgelig, men jeg skal ha på meg drakta og støtte gutta fra sofaen. Hvordan tror du det går? Jeg tror vi vinner, selvfølgelig. Gjør en PC. Nei!